Det er jo mange i Norge som blir tatt i doping, altså kanskje opp til 20 stykker hvert år. Og jeg har selv vært med på å ha tatt en del av dem. Jeg begynte som kontrollør i forrige århundre, altså jeg begynte i 99. Og da begynte jeg på, jeg sa, ikke veldig mange kontroller de første årene, men fra 2003 og fremover så har det blitt flere og flere hvert år. De siste årene så har det kanskje vært oppe i 50-60 kontroller i løpet av et år. Det er to grunner til at jeg holder på med dette. Og det ene er at idretten skal være en trygg og god plass å sende ungene sine. Og så den kanskje viktigste grunnen, det er at rene utøvere skal få lov å vinne. Det er hovedmotivasjonen min for å drive med dette. Idrettsutøvere mine tester er jo som alle andre. Jeg synes det er alltid hyggelig å treffe nye mennesker. For det er det samme for meg om det er en 7. divisjons fotballspiller eller om det er verdens beste syklist. Altså, det er alle like hyggelige, og det er kanskje det som jeg setter mest pris på.